Vi var her i går. Og det vi gjorde var å fant dette her bestillingsnummeret. Det jeg tenkte gjøre da var å snakke litt om hvordan du skal operere sånne tekster. Det som er poenget her med all programmering, det er å finne et mønster. Og helt vil vi finne et entydig mønster uten unntak. Og det som vi har sett litt, ikke minst med denne fartskontrollen vår, er at med fartskontroll, det var at ofte i den virkelige verden så kan ikke vi forvente at alle skal følge mønsteret. Det er ikke alle biler som passerer begge fotoboksene. Og det skapte problemer for oss. Her har vi en datagenerert mail. Akkurat som vi hadde med den bestillingen som vi fikk med navn, telefonnummer og så videre som vi jobbet med sist i går. Og det er i og seg veldig greit, for da har vi et mønster. Et fast mønster. Det selvfølgelig som kan avvike mønsteret her, er at det nummeret kan bli 11 siffer hvis ARK finner ut at det er for lite. Så hvis vi skulle gjøre programmet veldig smart, så kunne vi finne punkt om PDF, som sannsynligvis går igjen i alle sammen. Og så bare leter vi frem til vi finner den blanke, og så vet vi hvor tallet er. Og så sjekker vi det tallet ligger der. Det er klart, det vil ikke gå bra hvis ARK slutter å sende PDF. Men vi har i hvert fall et program som virker inntil videre. Ellers så kan vi si at bestillingsnummeret er i hvert fall på 10-siffer. I stedet for å si at det er på 10, sier vi i hvert fall på 10. Så vi leter til 10-siffret nummer, og så ser vi er det 11 eller 12, tar vi med det. Fordi vi skal helt sikkert ikke minke dette nummeret. Så vi kunne gjort det mer robust. Men ideen er, finn et mønster. Vi definerte denne oppgaven her. Mønsteret var 10-siffer. Det er godt nok, det er et kontrollsystem, sant? Og det er mitt eget program som jeg har laget her. Og hvis du skulle vise deg at ARK kom med 11 siffer, vel, så fikser jeg programmet. Men skal du lage noe for en bruker, så blir det annerledes. Så dette her fikk vi til. Så var vi og så på, skal vi se, la vi den inn i, hvor la vi den andre, det var legg inn bestilling, det som vi også tok den, yes. Og det her var peanuts også, fordi at det her er en datagenerert mail. Det står alltid navn kolon, det kan hende ikke oppgitt noen navn. Det vil ikke være, fordi at vi sjekker at det er oppgitt et eller annet, men det kunne vært XYZ. Vi sjekker at det er et postnummer her, for ellers får du en del sånne der virusprogram som genererer søppel. Så vi sjekker at det er et krøllalfa i e-posten. Men i og med at denne her er generert av et program, så er det alltid navnefelt, alltid adresse, alltid posted, alltid e-post, og så videre. Og alltid den rekkefølgen der. Det gjorde jo at når vi lagde programmet som passet det her, altså som leste gjennom det her, så var det et skitenkelt program, sant? Det var den her. Og han tenkte å bruke kveld på det. Hvorfor får ikke se klaren ikke to opp om gangen? Kikker på pilen bort til venstre her. Du har bort hele feltet. Pilen til. Og er den her, ja. Der fikk vi den. Godt dere kan det her, men jeg kan det ikke. Vi så på en view design kode. Det her så vi at det å passe, altså lese den teksten her, det var skitenkelt, for vi forventer at det skal stå navn kolon, vi forventer at det skal stå esse kolon, og så bare legger vi inn det som ligger av data bakenfor. Og selvfølgelig så leter vi her fra i, fra starten av e-posten, finner navn kolon, vi vet at det er på feil tegn, derfor skriver vi 5, der vi leter 5 tegn fremover fra i, og da har vi funnet den, og da må vi legge til 5 på i, for at vi skal få teksten som er bakom her.
og fin data plukket derfra og ut linjen. Og det virket. Men vi må selvfølgelig huske å si at i like i pluss 5, ellers får vi med navn i dataene våre. Hvis vi tok bare fra i. Så det her er enkelt, for det vi har et helt klart mønster. Men la oss si at jobben vår, si at vi har en tekst her, og et eller annet står det en e-post. Hvis vi skal finne den e-posten, hva er det vi har å gå ut fra? Jo, vi har krøllalfaen. Alt det andre kan forekomme, punktum kan forekomme rundt omkring i teksten, bokstaver kan forekomme rundt omkring i teksten, men krøllalfa får vi håpe forekommer bare i e-post. Når vi har funnet krøllalfaen, si at i peker på den, så kan vi lete den veien hit, til vi finner et eller annet skilletegn her. Kanskje blank, kanskje parentes. Hva er det vi kan tenke oss her? Hva? Blank, semikolon, parentes, sluttparentes. Ikke punktum, hva? Det kunne være punktum også. Jeg skriver min e-postadresse er punktum. Sen, sånn, vi kan risikere den. Så egentlig så er det herfra og ut til vi finner første punktum, og så herfra ut til vi finner et skilletegn. Et eller annet. Vi må nesten godta alt. Da antar vi, hvis vi ikke finner punktummet, da har vi et problem. Men vi regner med at vi finner punktum, lete etter punktum, og så lete ut hit, og selvfølgelig e-postadressen kan være lang, han kan til og med gå ned på neste linje. Så det er en del ting vi må ta hensyn til. Ok, men da sier at vi finner skilletegnet her, da har vi funnet en P her. Og da vet vi at den delen av e-posten ligger mellom I og P. Så må vi lete denne veien. Og her kan det også være punktum. For det kunne vært K punktum Olsen. Så egentlig kan vi lete hit til vi finner en blank. Det forekommer ikke blank i e-posten. Eller til vi finner et annet skilletegn. Vi skal se skilletegn her. Og da sier jeg at det er jodda. Da vil e-posten ligge fra jod pluss 1, hvis jod er skilletegnet. Så har vi jod pluss 1, det første tegnet i e-posten. Også til, helt til p minus 1, som er siste tegn i e-posten. Og antall tegn, da vil vi si mid, plukker ut teksten, eller var det fra først, husker du det? Jeg husker det. Nei, det samme det, fordi at når vi skriver mid, så får vi opp syntaksen, og derfor så er jeg aldri husker den. Sånn. Jeg tror pin at det kommer i. Først er det altså j pluss 1, og så er det tekst, altså den der hele teksten her. Og så er det lengde som er p minus j pluss 1. Sånn. Det er lengden. Så da har vi klart å plukke ut e-posten. Men vi ser det risikomomentet her. Hvis det skal bare få komme en punkt om det sannsynligvis. Men NO kan det være EDU, KOM, og vi kan selvfølgelig sjekke på alle de, og så sjekke at det er en fornuftig e-postadresse, men det blir vanskelig. Så, det kan være flere punktum også. Så vi har et lite problem, hvis brukeren har skrevet punktum her, og så bare får sette på send e-post til meg uten blank, så får vi send ordet med i e-posten. Så hvis det er fri tekst vi skal passe, så er vi ute på et risikoområde, for brukeren kan da finne på å gjøre rare ting.
Men det er helt forskjellig fra det her, og det er generert e-post. Da er alt fastlagt, følger et mønster. Her kan mønster være forskjellig. Så hva var min jobb nå? Jo, det jeg sa vi skulle se litt på, jeg tror ikke vi skal programmere det, det er at jeg får en mail fra en bokhandel, og der står det ARK Bergen, og står det kanskje postboks 9020 5000 Bergen, og står det post krøllalfa ark atlant.no post Bergen. Ok, det jeg kan gjøre her hvis jeg skal parse det her, det sier at første linje navn, andre linje er adresse, tredje linje er postnummer, og fjerde linje er e-post. Men vi ser det kan være noe som heter Bak Bergen, det kan være, ja vi kan selvfølgelig ta Kaigaten, som vi først er her, Kaigaten 75, og så kan det være 5020 Bergen. Her har vi altså fått en adresse i stedet for en postboks. Ok, den kan vi takle med linjer. Hva hvis det her går over to linjer, det står ARK Bergensson, så har vi et problem. Men vi kan selvfølgelig si at den inneholder ikke noen tall, altså er det sannsynligvis en del av navnet, sant? Og så videre. Så når vi skal parse sånne tekster som er skrevet inn av folk flest, som ikke følger en standard, så har vi et lite problem. Det jeg da har gjort dette programmet mitt, er å klippe ut teksten fra mailen, den underteksten på bestillingen, putte den inn i et felt, og så håper jeg at jeg klarer å få det noenlunde rett, putte den inn i skjema, og så fikser jeg opp. Og da kan hende at det forsvinner en .no i e-postadressen, eller at navnet blir litt feil. Men det er litt kjappere enn å taste inn alt på nytt igjen. Så vi skal ikke bruke så veldig mye tid på den typen tekstparsing, men den er mye vanskeligere når ikke du vet hva brukeren skriver. Og det gjelder all databehandling. Når vi arbeider med data som genererer en maskin som følger et formalisert mønster, da er ting peanuts. Men skal vi da gå inn og ta sånn vanlig tekst, så har vi et problem. En måte å gjøre det på er å lage en første utgave, og så ser du for eksempel når vi gikk gjennom Hamsun og Markens Grøde, sånn, så vi hadde litt problem med bindestreker. Sånn. For vi har, det kan være, ja, si du sier topparti, kan skrive sånn, det er ett ord. Det kan også skrives topp. Jeg har et problem på norsk, med sånn tre konsonanter etter hverandre, for jeg vil, er det her toppartiet, eller er det toppartiet? Du får et uttaleproblem her, sant? Så jeg liker å skrive med bindestrek. Men da er jo bindestreken en del av ordet, sant? Og det gjorde jeg med denne Hamsun-analyseprogrammet. Jeg sa, bindestrek er ikke stopptegn. Jeg betrakter det akkurat som A, B og C. Men så vi Hamsun hadde mye sånne, sant? Og det er jo selvfølgelig, egentlig er jo det en tankestrek hos Hamsun. Og det er en bindestrek. Så da burde jeg sagt at hvis det er to sånne etter hverandre, da er det et stopptegn. Omtrent som et punktum eller et utropstegn eller et semikolon. Men min billige måte å bare lage en liste som er et stopptegn, sant? Jeg sa kunst, stopp, tegn, s, string, lik, punktum, komma, blank, parentes, og så videre. Det var en veldig enkel måte å gjøre det på, men her er hvert sånn et tegn, hvis jeg putter inn bindestrek her, så vil det bli et stopptegn. Måten er selvfølgelig å bruke den, og så i tillegg sjekke på dobbelt bindestrek, for det har en spesiell betydning. Det var vel egentlig bare det. Ja, dobbelt bindestrek, og så kan det være en del punkter etter hverandre, som sånn vi av og til gjør, sant? For i stedet for å skrive et cetera, så skriver vi punkter, punkter, punkter. Så den og dobbelt bindestrek må nesten håndtere for seg selv. Men måten vi gjør det på er at du lager et program, og så viser du, oppdager du, oi, disse to bindestrekene er et problem, og så går du inn og så lager du kode for å fikse det. Og ser du kanskje punktum blir noe problem, det blir tre setninger,
altså lager du kode for å håndtere det. Så all programmering, alt vi har snakket om i kurset her, det er å finne et mønster. Og så lager du program som følger det mønstret. Programmet er en rutine som gjør en fast operasjon på mange datamengder, men det forutsetter at hvert dataelement følger et mønster. Eller at vi klarer å tilpasse det til det mønsteret vi har. Jeg har liten lyst til å lage koden for det her. Fordi at det blir litt sært, og vi har egentlig taklet både denne og den andre viste i sted. Så vi der finner bestillingsnummer, så vi har på en måte lest litt i tekster, og vi har funnet ord og setninger i tekster. Så vi kan kanskje gi oss litt med det. Er det ting dere synes er vanskelig, ting dere vil vi skal repetere? Vi har jo et høye oppgave her vi kan se på. Flyruta er selvfølgelig, den har vi tatt, og den skal dere se på øvingen, så den dropper vi. Eliteserien, den er som flyruta, tøff rekursjon, mer for å vise hva som er mulig enn dere skal forstå det i detalj. Vi skal heller jobbe med den. Fartsmåling taktet vi til slutt. Og der så vi at vi hadde store problemer med virkeligheten som ikke tilpasset seg systemet vårt. Det som kan lønne seg å gjøre noen ganger, jeg har et eksempel nå. Jeg holder på med dette her skip nå, disse her kapplistene, så får jeg en kappliste fra de. Og så ser jeg at samme komponent går igjen mange ganger. Og det jeg trodde var et entydig møbelnavn med et entydig komponentnavn, det har jeg mange av, så det skaper litt problem for meg. Hva gjør jeg da? Jo, jeg leser den kapplisten jeg får av de, og så lager jeg min egen sammenslått kappliste. Jeg setter sammen like komponenter, så dette data, sånn som fabrikken mener at, som de er vant med å gjøre det. Og det kan du si er tilpasset de gamle systemene de hadde, eller de systemene de ikke hadde. Egentlig tilpasset skal leses av mennesker. Den kapplisten er ikke et format som egner seg for meg, så hva gjør jeg da? Jo, jeg slår sammen kapplister, og så leser jeg programmet denne. Det kunne vi også valgt som løsning med denne fartskontrollen vår. Vi kunne sagt, her har vi alle data. Plukk ut bare de bilene som har kjørt gjennom begge boksene. Sannsynligvis ville det vært kanskje ryddigere. I stedet for å takle alt i programmet, så kunne vi sagt, hør her, det eneste problemet vi har her med denne fartsmålingen, er at noen biler kjører bare gjennom ene boksen. Så vi kunne gått gjennom filen vår, og så kunne vi renset opp i den, laget en ny fil der alle bilene er gått gjennom to ganger. Da har vi fått skilt ut de to. Altså, vi må gjøre samme jobben, men nå er alt i ett, både å regne ut fart, og å finne ut om de har kjørt gjennom begge boksene. Da kunne vi gjort første del, prosessere dataene slik at de blir ryddigere, og så kunne de for andre del begynne å ta fartsmåling. Det første programmet ville hatt litt leamikk, mens det andre programmet ville vært skitenkelt. For da har du bare to tider, og vet farten, skal bare regne. Eller du vet tiden, og skal bare vet regne farten. Så det gjør jeg av og til. Du får noen data som ikke er helt egnet, og i stedet for å begynne å håndtere de dataene i programmet, så lager jeg en liten rutine som lager en ny liste med egnet for mitt formål. Og så begynner jeg å jobbe på det. Og så kan du si at denne her
ha et mønster du ikke liker, denne har et mønster som du liker. Av de her er det ting vi skal se på nytt igjen. Jeg har ikke gått igjennom de oppgavene vi har lyst til. Øvingsoppgaven, nei. Ja, for å se om det er enklere. Ja, jeg hadde jo hatt... Det vi har gjort vi. Ja, skal vi se. Har vi... Vi får listen over øvinger, da. Nei, vent litt. Den ligger vel kanskje her, den. Vi har øvingene her. Flyruta Lix, var den grei? Vi så litt på den sist. Det har jeg en ferdig løsning. Det var grusen vanskelig. Ja. Var den det? Ja, den var sånn man hadde lyst til å gi opp. Men dere ga ikke opp, håper jeg. Nei, skal vi ta den? Vi skal se. Vi skal se litt på Lix på nytt igjen. Det var den, og så skal vi finne... Ja, altså, jeg syns... Jeg vil ikke si at det er noe vanskelig kode akkurat i Lix, men det som er problemet med Lix, er at man skal gjøre mye. Det er en oppgave der du skal gjøre ganske mange ting. Så vi skal se litt på Lixen. Jeg har den nå der, og så skal jeg legge ned den. Den trenger ikke vi mer. Og vi skal se på oppgaven for Lix. Ok, vi har glemt dette med fil. Ta i første omgang tekstboks. Det vi må tenke på her, altså det som er problemet med Lixen, det er jo total. Og det ser jeg, for det er mye å skal ordne på. Men nå skal vi forenkle litt. Vi har en tekstboks med tekst. Og her er det ord og setninger. Og så skal vi gå gjennom denne, og så står det her antall setninger. Da har vi fått et begrep setning, som vi nå må definere. Og da vil jeg si et forslag til definisjon, en samling tegn, avsluttet av et stopptegn. Og hva er mine stopptegn? Jo, det er hvert fall punktum. Det er utropstegn. Og så spørs det hvor konservativ skal vi være. Skal vi en setning med komma, skal det betraktes som en eller to setninger? Han svensken har betraktet det sikkert som en. Hva med semikolon? Altså, det er jo selvfølgelig, det her finnes ikke noe godt svar på. Du kan ha en lang setning med mange komma. Sånn? De største byene i Europa er London, Berlin, Stockholm, København, og så videre, Paris. Det er jo en enkel setning, men den kan være kjempelang for det. Sånn? Eller semikolon, der forfatteren valgte å bruke semikolon i stedet for punktum. Det blir ikke vanskelig av den grunnen. Men det her blir en definisjonssak, og jeg vet ikke hva svensken gjør, men offisielt så kan vi si setningen avsluttes av punktum, utropstegn, spørsmåltegn. Det er vel det som avslutter. Kolon? Nei, det er inni en setning. Ok, så en samling tegn avslutter stopp den. Skal vi ha noen andre begrensninger? Ja, en til. Minst
tre tegn, for eksempel. Det er bare for at jeg, hvis det står punktum, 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 så vil ikke jeg at det skal være tre setninger. Så det må være noen tegn inni. Kan jeg nå skrive utropstegn, utropstegn, utropstegn? Er det tre setninger, eller? Nei, det er en. Det er ikke jeg. Minst tre tegn. Da har vi definert setning. Så når det står her, tell opp antall setninger, så må du definere det. Her står det punktum, men vi er litt flinkere enn det. Så har vi ord. Hva er et ord? Jo, selvfølgelig. Vi kan si ord, det er et ord som finnes i norsk ordbok. Men nå har ikke vi noen norsk ordbok. Det ville vært en god definisjon. Ok, så lager vi en forenkling. Vi lager et mønster, men vi innser at den teksten her kan bestå av mange forskjellige typer ord. Men vi lager bare et mønster, et generelt mønster som skal virke stort sett. Vi er helt sikre på at det virker ikke alltid. For eksempel, hva hvis det står 1234, er det et ord? Det er ikke jeg. På en måte kan du kalle det et ord, sant? Det spørs hva vi definerer det. Så vi har et problem, men vi forenkler. Vi sier ord, det er en samling tegn. Tegn som omsluttes, kan vi si da. Omsluttes av et skilletegn. Og hva er skilletegn? Jo, det er blank. Og så er det selvfølgelig punktum, komma, utropstegn, alle de der borte, spørsmåltegn, semikolon, kolon, noen flere, parentes, sluttparentes, ja, så vi definerer noen skilletegn. Det er klart, på eksamen, så hvis dere definerer tre skilletegn, så er jeg mer enn fornøyd. Så man tenker å bruke mye tid på å tenke ut alle mulige skilletegn som finnes, men vi bare viser ideen. Problemet er, hvis vi ikke, til vi ikke tok med parentes som skilletegn, da ville blank være et ord, derfra til dit. Men hvis vi har parentes med i listen her, stopper vi der, så tar vi et ord derfra til dit, da blir hei et ord. Men vi kan selvfølgelig sagt, sånn som det står her, at ordet samler bokstaver omsluttet av skilletegn. Her står det hva det er. Blank, komma, punktum, utropstegn, kolon, spørsmåltegn, og så videre. Antall ord med flere enn seks tegn. Vel, da tar vi bare ord, og så spør vi, er lengden større enn seks? Da skal L være lik L pluss 1. Og det andre her er bare enkle formler. Og så selvfølgelig, det her er en ny ting igjen. Sette ord inn i frekvensordlisten. Men vi glemmer det. Nå gjør vi bare første del. Og da skal jeg, vi kan gjøre det, lage et nytt program, selv om jeg har et ferdig program her. Så skal vi ta det her fra starten av. Og da lager jeg create. Ny form. Og hva trenger vi her? Vi trenger kun en tekstboks. Hva? Den har vi der. Og den kaller vi tekstdata. Og så vil vi ha, vi kan velge å ha en after update her, men siden det enkleste å ha en knapp. Analyser. Hvis dere fikk det her som eksamensgave, så ville jeg tatt den stegvis. Akkurat sånn som jeg gjør nå. Hva har jeg gjort nå? Nå gjør jeg et blaff i dette med fil. Jeg gir et blaff i frekvensordliste. Og det er å lage setninger. Jeg gjør bare det enkleste delen. Og så hvis man får tid, så kan man utvide. Hvis man har liten tid, kan man skrive hva man ville tenkt å utvide programmet. Sånn, ok. Vi skal nå lage kode for å analysere. Vent, klikk,
Ok, som dere ser her, så trenger jeg en stopptegn, og så trenger jeg en skilletegn. Og da er det litt lurt å gjøre på høyere måte. Det er ikke sikkert dere visste det, men jeg vil lage const, nei, private const. Og det var punktum, plussmåltegn, utrufttegn, ja. Sånn. Og så private const skilletegn. Og det var blank, komma, punktum, parentes, sluttparentes. Selvfølgelig det samme som spørsmålstegn, utropstegn, og noe annet. Ja. Semikolon, kolon, ja. Det er som sagt ingen visst bruker mye tid på å lage en liste. Det viktigste er at du får blank komma punkter med det. Det er vi fornøyde alle sammen. Godt spørsmål. Da må du legge inn som dobbelt apostrof. Du kan gjøre... Det går bra. Så du dobler apostrofer inn i tegn. Men det er riktig, apostrof bør jo være der også. Yes! Hva skal vi gjøre nå? Nå skal vi lete gjennom teksten. Fra start til mål. Og ja, altså jeg velger å si at data lik tekstdata, for da opererer jeg med en lokal string. Jeg vet ikke om det er nødvendig. Men det kan hende at vi kan gjøre noe med data som vi ikke skal gjøre med den. Men nå har vi fått inn det her en string. Og nå er det bare en ting å gjøre. Les i. Det er å si for i lik 1 til lengden på data. Gå gjennom teksten. Yes. Nå får vi håpe at vi finner et ord her. Hva er det som kan skje nå i begynnelsen av teksten? Det kan stå, hvis vi tar noen eksempler på teksten vår. Eksempler er lurt. Som sagt, det har vi gjort hele tiden. Nå tar jeg vekk disse her, fordi at nå har vi egentlig lagt disse skilletegnene våre som er viktige. Men eksempler, ok. Dette er et eksempel. Punktum. Vi starter her, og er da på starten av et ord. Er det det eneste som vi kan skje her? Niks. Det er en annen ting som kan skje. Det står blank, blank, blank. Dette. Så skal vi være nøye nå, så sier vi at vi vet ikke om vi starter på et ord. Så hvis det er noen skilletegn her, så leter vi til vi finner noe som ikke er skilletegn. Og hva gjør vi det? Jo, da kan vi lage en while-setning. Eller vi kan lage en for-setning. Og da vil jeg lage noe som heter startO er lik 1. Og så vil jeg lage en startsetning. Det vet jeg trenger med en gang. Satt til 1 opprinnelig. Den første setningen starter på tegn 1, det første ordet starter på O 1. Det vi lurer på nå, er det noen blanke her?
Du kan bruke en forutsetning. Hvis, og så må vi, kan vi plukke ut et tegn? Jo, vi plukker ut tegn med mid. Stringen kom først. Og hva heter stringen? Data. Hva slags tegn ser vi på nå? Jo, vi ser på tegn J, som er 1 første gangen. Lengde på 1. Det er tegnet. Hvis dette er et skilletegn, så er vi inne i løkken. Hvis det er forskjellig fra skilletegn, så hopper vi ut. If instring fra j, det er tegnet i skilletegn, er det string 1? Nei, det er vel... Er det tegnet? Jeg tror det er det. Ja. Vi har to forutsetninger her. Hva betyr exit for? Jeg regner med at det betyr den innerste. Hva er det jeg gjør her? Her går jeg gjennom hele teksten min. Og her leter jeg etter starten på det første ordet. Jeg går til hele teksten, men jeg har ikke tenkt å gå gjennom hele teksten. Jeg regner med at før eller siden hopper jeg ut. Men det kan ikke gå evig, for da kan det hende på slutten at det blir tull. Så for all del så går jeg til lengden på data, så ikke gå lenger, for da hvis jeg begynner å referere til et tegn forbi lengden, så får jeg en feilmelding her. Og så sier jeg, der skal det stå 1 forresten. Jeg husker ikke, er det sånn at er dette tegnet i den? Jeg tror pin det skal være omvendt, men det der oppdager vi altså. Der ser du, jeg er ikke god på syntaks heller, for jeg husker det ikke. Derfor ikke når man står på tavlen. Ok, det jeg forsøker å si her. Let i skilletegn, sier jeg til instring, fra det første tegnet. Fra det. Nei, jeg må se på instring. Da gjør vi sånn som dere sikkert må gjøre hele tiden også. Kjære Google. Ja, kom igjen. Altså Microsoft.com er absolutt best til å fortelle om de tingene her. String 1 required, det er string expression being search, string expression sort. Det er det vi vil ha. Hva? Vi vil lete gjennom skilletegn fra tegn 1 og se om vi finner det tegnet her. I det tilfellet her, finner vi det? Nei, D-en er ikke inne i skilletegn. Ingen D her. Da blir den lik 0. Da hopper vi ut. I det tilfellet her, så vil vi hoppe ut når J er kommet til D-en. Så når vi kommer ut hit, rett og feil der, så vet vi at det ordet her starter i posisjon J. Da sier vi start lik j.
Ok. Nå skal vi finne slutten på ordet. Hva er slutten på ordet? Jo, det er når vi kommer til en blank. Og da ser vi for jod lik jod. Eller startord. Vi kan gjerne si startord. Det er han, den samme verdien. Til. Og så skriver jeg len data her bare fordi at jeg må ha en stopp. Og så skal vi gjøre nesten det samme som det. Men nå skal vi hoppe ut. Det er når vi finner et skilletegn. Slutt O er lik J minus 1. Hvorfor det? Jo, for når vi kom dit, så J der og J minus 1 er det siste tegnet O. Det jeg har gjort her da, for å gjøre litt mer lest på at jeg har innført startord, startsetning, sluttord og sånne ting som variable. Så blir det litt mer forståelig. Man kan spørre, hvorfor ikke en if-setning her? Det er fordi at det kan være mange blanke mellom ordene, altså må jeg spole i verste fall. Men sannsynligvis, hvis det er bare en blank som de fleste legger inn, så hopper vi bare en hakk. Ok, så jeg må deklarere disse tingene mine her. Og alt er dat-integrer, ja, det kan hende hvis jeg kaller det long, fordi hvis vi skal ha denne fil-greien senere, så kan det hende mye masse ting. Dim is long start o as long slutt o as long start setning as long. Ja, da har vi alt det der. Og hva er det som ordet vårt nå? O. Da er lik mid. Stringen vår heter data. Fra startord til slutt O minus start O pluss 1. Hvis ordet var på ett tegn, finnes det ord på ett tegn? Ja, ordet i. Så vil startord og sluttord være samme indeks. Derfor legger jeg til igjen. Da har vi funnet ordet. Og så sier jeg call set in o i en annen funksjon som vi skal bruke senere. Private set in o og i private sub set in o verdioverføring s string. Denne gjør vi ingenting med. Hva skal han gjøre? Ordet skal inn i ordlisten. Og nå har vi funnet et O, og da kan vi si at antall O er lik antall O pluss 1. Er det her et langt O? Ja. Det kan jo hende. Nei, nå har vi, det går ikke an at det er blanke foran og bak dette ordet her. For vi har jo passet på at blanke er et skilletegn, så det er, ordet er et eksakt ord. Så vi kan si her, if lengden på ordet er større enn 6, i så fall skal L være lik L pluss 1. And if. Og siden jeg bruker L og O på høyre siden først, så passer jeg på at L er lik 0 her, og O er lik 0 her. Litt dumt å bruke O
som variabel, for du ser at O-en og nullen blir ganske, det står ikke null lik null, det står O lik null, men du kan misforstå lett, men han svensken har valgt å gjøre det som vi gjør da. Yes. Men vil vi ha neste i her? Nei. For vi har jo spolt oss frem helt til j, så vi sier i er lik j her. Hvorfor gjør jeg det? Fordi at jeg allerede er ferdig. Jeg har kommet hit, der fant jeg starten på ordet, her fant jeg slutten på ordet. Egentlig tegnet bak slutten på ordet j. Hvis i er j, da hopper jeg over denne. Nei, jeg kan ikke gjøre det. Her må vi tenkes litt om. I er lik... Jeg tror vi skal skrive sluttordet der. Varom? Jo, fordi at når jeg kommer opp i loopen min her, så blir i en større. Og da står jeg på det tegnet bak ordet. Så ideen er, hvis jeg skal simulere det her med det eksempelet her. Startordet 1 peker der. Kommer inn hit. J lik 1 til lengden på data. Finner vi D-en i filetegn, niks, vi hopper ut, J-en er lik 1. Startordet er fortsatt lik 1. Så den der har ingen betydning hvis i det eksempelet her. Ok, så ser jeg at J, hva var det for noe? Jo, det er 1. Og så går jeg inn i her, og så spør jeg... Du, den bokstaven her, D-en, er den i skiletegn? I så fall, hopp ut, men D-en er ikke skiletegn. Til neste ord, helt til jeg kommer hit. Da finner jeg en blank, og blanken, da er den blank. Blanken er skiletegn, exit for, ut dit. Og sluttord sier jeg er J-1, flott, den er siste bokstaven. Legger, plukker det her ut og legger inn i O. Sluttord minus startord pluss 1. Hvis den er 1, 2, 3, 4, 5. 5 minus 1, er det det står der? Er 4 pluss 1 er 5. Dette er 1, 2, 3, 4, 5. Yes! Setter inn O i den frekvensordlisten som vi ikke bryr oss om her. Teller opp antall O med 1. Er lengden større enn 6, tell opp L med 1, og så sier jeg I er lik den, så går jeg opp hit igjen, og så blir I lik den, så blir I lik 1 til, så vi kommer til her, og det er en blank, og da hopper vi 1 frem her, og så begynner vi på neste ord. La oss kjøre det her, og så finne ut hvorfor det ikke virker. Skal vi se, vi har alle debug. Vi glemte å definere I og J. Ja, det har vi da. Og så må vi definere ord. Da ser det greit ut. Vi sier bare. Ja, det her var en kladd. Skal vi kjøre det her? Finne hva som er feil vi har gjort. Vi tar den enkle. Dette er et eksempel. Punktum. Og nå har ikke vi telt opp noen setninger eller noe sånt, bare ord. Lengden på data er 21 tegn. J er lik 1 til 21. Hoppet ut med en gang. Var det rett? Yes. Startord er nå lik 1. Så den her var nå helt unødvendig.
men jeg har tenkt at det kan jo hende at det startes med noen blanke. Vi må håndtere det. Så går vi gjennom her. Jod skal være 1 til 21 fortsatt. Er dette tegnet her, vi får ikke det frem, men det er altså det første tegnet, det er en D. Er det et skilletegn? Nei. Er det et skilletegn? Nei. T? Nei. T? E? Nei. Dette. Nå hopper vi ut. Slutto er lik 5. 1, 2, 3, 4, 5. Det stemmer. O er lik dette. Sett deg inn O, gjør ingenting. Antall O er nå blitt lik 1. Er lengden på dette ordet her større enn 6? Nei. I er lik 5, gå opp hit. Og her får denne setningen litt fornuftig, for nå står vi og peker på en blank. Eller gjør vi det? Stato. Vi trenger egentlig ikke en i her, gjør vi det? Nei. Jeg bruker ikke igjen, jeg. Ser dere det? Jeg lager en evig loop. Det er veldig farlig. Vi må hoppe ut en gang. Det kan vi gjøre her. If J større vi må ha en av måten å hoppe ut på. Ingen, jeg likte ikke ingen den min syntaksen her. Skal vi se den heter vel du da, det kan vi. Yes, da kjører vi på nytt igjen. Hva gjorde jeg nå? Jeg hadde en forutsetning her, for tenkte, nå skal jeg spole gjennom en tekst, da trenger jeg en sånn spolevariabel. Men så ser jeg at jeg trenger den egentlig ikke. Jeg er klar med den jodden her. Så lager jeg en evig løkke her. Men, jeg hopper ut. Kan du sette den fast hvis du har evig lup på en måte? Eller går den å stoppe den? Altså, hvis jeg ikke hadde den setningen her, så ville programmet gå og gå og gå og gå og gå. Men denne her, føler siden. Vi har vel til slutt funnet det siste ordet her, og er lik jod. Og jeg tror vi skal skrive lik den. Derfor vil den aldri komme ferdig, for den kan aldri bli større. Det hopper vi ut. Så du sier denne tekningen at hvis jod er lik lengden på data, så lengden på den teksten du skrev inn i. Formen. Ja, det hopper vi. Skal vi se om det stemmer? Ok, evig løkke. Men det er litt logisk, fordi at jeg tenkte jeg skulle gå ett og ett tegn frem, og det var det jeg gjorde den forrige eksempelen mitt. Men nå valgte jeg en annen løsning mellom starttegn og sluttegn, for å gjøre det litt mer pedagogisk, og da trenger jeg ikke den igjen.
Ok. Jod er lik 0. Lengden på data 21. Vi hopper ikke ut. Finner den første bokstaven. Går gjennom ordet. Ordet er dette. Setter det inn. Teller opp antall ord med 1. Ja, det er mulig at vi... Nei, det er 0, ja. Flott. Ikke større enn 6. Startord er lik jod, og jod er lik 6. Det høres fornuftig ut. Det er da en blank. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Det er ikke egentlig starten på ordet, men det er der vi skal starte. Og så går vi opp hit. Og så går vi fra... Ja, egentlig unødvendig. Yes. Her gikk vi gjennom en gang før vi hoppet ut. Det var den blanke vi skippet. Startord nå lik 7. Til slutten på ordet går fra 7. Og den lengden på data, det er bare fordi vi må stoppe en eller annen gang. Det var en E som ikke er i skilletegn. Det var en R som ikke er i skilletegn. Men det var en blank som er i skilletegn. Og ordet vårt er R. Setter det inn. Teller opp. Ikke større enn 6. Startord er lik 9. Nå skal vi finne 1. Det fant vi. Og så blir det spennende eksempel. Klarer vi det? Det tok vi vekk den blanke. Hopper vi ut. Startord er lik 13. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Da er vi på eksempel. Her. Start. Sånn er det vi holder på. Vi sitter og flytter disse variabler og teller opp og kontrollerer. Men det fine er at virker det på ett eksempel, så virker det sikkert på flere eksempler. Også for at vi har et punktum på slutten, vi må sjekke om vi stopper på det. Finn slutten på ordet. Pøs igjennom her, og spørsmålet er, finner vi det med punktum? Og er eksempel. Så det vi innser er at punktum må også ligge i skilletegn. Ellers vil vi ha pøst forbi her, sant? Men det er ikke et stopptegn. Yes, eksempel, ja. Sett en ord. Er lengden, yes. Lengden er større enn 6. Vi har fått et ord som er større enn 6. Og nå er startord lik 21. Så går vi opp hit og hopper ut. Og da har vi fått en L som er 1 og en O som er 4. Jeg gidder ikke skrive ut de her, for det kan dere. Dette her er det plundrete å lese tekster. Du må flytte disse pekene dine. Og kunsten er selvfølgelig når du innfører det her. Disse kunsten her, det innfører sånne ting som startord og sluttord. Startsetning og sluttsetning. Etter du har funnet på de pekene der, så er verden litt enklere. Men tenk dere at vi valser gjennom en tekst. Sant? Vi er på tur inn i en bok. Dette er et eksempelboken. Og så setter vi ned sånne flagg. Et flagg på starten av et ord, og så finner vi en blank, setter vi ned et nytt flagg på slutten av ordet. Og sier vi, første ordet, det står mellom de to flaggene der. På det første flagget står det startord, på det siste flagget står det sluttord.
Før vi tar pause, vi skulle ta pause for lenge siden selvfølgelig, men sånn er det alltid, så skal vi se om vi takler den. Stato er 1. Hva gjør vi nå? Vi skipper de blanke. Stato er lik 7. O er lik dette. Vi takler også, hvis jeg setter en sperge der, og ikke der, trykker F5. Trykker F5 en gang til. Litt forskjellige Hvor mange ord har vi funnet? 4 ord. 1 ord større enn. Så han taklet denne her også. Så nå har vi gjort noe. Fordi vi har de lupene, så takler vi all verdens dritt foran første ord. All verdens dritt mellom ordene. Så lenge det er et skilletegn, takler vi det helt fint. Så vi takler alle varianter. Da tar vi pause til halv, og så takker jeg for tålmodigheten, og så i neste time skal vi ta de her setningene. Thank you.